Kjære alle sammen, dear international guests, and dear Tore Opdahl Hansen. After your introduction, I can understand why you are a popular mayor and proud mayor in Drammen. It's a great pleasure for me to open this conference, and a special welcome to our international guests. I'm happy to see you all here. The Future Build Conference is an exciting annual event, an important arena where cities and planners, researchers and consultants, and building industry come together and learn from the results of this ambitious program. Together, we will be inspired by innovative projects and work abroad. We especially look forward to obtain some insight in your knowledge and to hear about your experiences on urban development and green growth and transportation. We want to learn from world cities like New York, London, and not forget Stockholm. Thank you for sharing this with us, and I hope you will enjoy this event and your stay in Norway. And please forgive me for continuing in Norwegian. Jeg har hatt gleden av å følge FutureBuilt gjennom flere år. Det et ambisiøst program som allerede har gitt gode resultater. Selve grunnideen svært god. Det å tenke forbildeprosjekter langs kollektivaksen fra Drammen til Oslo, det en god innfallsvinkel for å møte mange av de store utfordringene som vi står overfor. Vi vet at byene vokser, og mange av våre byer de raskest voksende i hele Europa. Vi skal med andre ord planlegge for flere boliger, for nye arbeidsplasser, for ny infrastruktur, for barnehager, skoler og nye sykehjem, samtidig som vi skal få til det grønne skiftet. Da trenger vi nettopp forbildeprosjekter. Da trenger vi noen som går foran, noe vi kan lære av. Og temaet på denne konferansen, nemlig lønnsomhet, det et høyst aktuelt tema, både nasjonalt og internasjonalt. Det så vi også i FNs rapport om grønn vekst, The New Climate Economy, hvor man nettopp har oppmerksomheten rettet mot byene, og rapporten legger vekt på at bærekraftige løsninger lønnsom på sikt. Lønnsomhet også viktig for at det som i dag forbildeprosjekter, etter hvert kan bli allemannsprosjekter. Mer miljøvennlige løsninger, det kan også være lønnsom på kort sikt. Vi har sett at Aspelin og Ram og NCC Property Development tidligere har vist at fire av deres miljøbygg har gitt en merverdi på drøyt 10 millioner kroner. En fersk masteroppgave fra BI viser at etterspørselen etter grønne bygg blir stadig større. Og når etterspørselen øker, så vokser markedet. Det legger igjen grunnlag for flere innovative løsninger og etter hvert også fallende priser. FutureBuilt-byene imponerer med gode prosjekter. Forbildeprosjekter nybrottsarbeid, høye miljøambisjoner med krav til nye løsninger og materialer som stimulerer til samarbeid og innovasjon. Og vi trenger innovasjon innenfor denne bransjen som betyr mye for skiftet, for det grønne skiftet. Det også mange private bedrifter og virksomheter som går foran. Det internasjonale konsernet Schneider Electric finner det lønnsomt å bygge med høy miljøkvalitet i egne bygg, som i sitt norske hovedkontor på Ryen. Det gir, som de sier, kontroll over energibruk og kostnader, bedre inneklima, bedre arbeidsmiljø, og kombinasjonen av bedre inneklima og bedre arbeidsmiljø, det også at man blir en enda mer attraktiv arbeidsgiver. Forbildeprosjektene etterspør også nye produkter, som passivhusvinduer og også lavkarbobetong.
Det bidrar til at slike produkter utvikles og etter hvert gjøres mer tilgjengelig og over tid til samme pris som konvensjonelle produkter. Solceller og lokal energiproduksjon, det bidrar til lavere priser. Målet må være at alle miljøvennlige løsninger og produkter skal være hyllevare, lett tilgjengelig og prisgunstig. På den måten så gjør vi nettopp at forbildeprosjekter etter hvert også blir allemannsprosjekter. Staten begynner også å få en stor andel av porteføljen i FutureBuilt. Med Nasjonalt Folkehelseinstitutt, nybygg og rehabilitering av Nasjonalmuseet for kunst, arkitektur og design i Oslo, og her i Drammen med NSBs kompetansesenter, et nybygg som allerede er ferdigstilt. Vi følger også nå opp klimaforliket med nye energikrav som er på høring. Målet er passivhusnivå for nybygg fra 2016. Forbildeprosjektene som vi allerede har sett blir realisert, de legger grunnlaget for skjerpede forskrifter og viser også at det er mulig å få til i praksis. Oppgradering av eksisterende bygningsmasse, det er en stor utfordring. FutureBuilt har også her gode eksempler. Blant annet fra Bærum, som vi ser her, hvor jeg hadde gleden av å legge på plass den siste solcellen på Powerhouse på Kjørbo. Andre norske byer har også gode eksempler å vise til, og vi ser at mange kommuner nå gjør en stor jobb for å konvertere fossil brensel i kommunale bygninger til mer miljøvennlig energiproduksjon, og at man realiserer både forbildeprosjekter og arbeider med klimatilpasning og satser på bymiljø og gode byrom. Også i staten så har vi nå tatt tak for å gå fra fossil energi til mer miljøvennlig energi. Innenfor Statsbygg så er det i dag 26 statlige bygninger som fortsatt bruker olje som hovedoppvarmingskilde. Der har regjeringen gjort det klart at i løpet av 2016 så skal grunnlast som oljefyr, det skal endres til mer miljøvennlig energi. Det betyr at vi er 2 år før det kravet som ligger i klimaforliket. Det er ett eksempel på at vi har bidratt til å skjerpe klimaforliket etter regjeringsskiftet. I revidert nasjonalbudsjett som nå ligger til behandling i Stortinget, så er det også fremmet forslag om nybygg og utvidelse av Framsenteret i Tromsø, som skal bygges som et pilotprosjekt med 50% lavere klimagassutslipp enn vanlig praksis. Det er samme kriterier som også ligger i FutureBuilt. Planlegging av miljøvennlige byer er et viktig område hvor vi må samarbeide mellom kommunene, byene og staten. Jeg har fulgt mange byer over lang tid, og det jeg ser, det er at kompetansen i byene, både i administrasjon og blant politikerne, har økt kraftig i løpet av den senere tid eller siste 10 år. Det bygges bedre, det bygges tettere, det legger større vekt på miljøvennlige løsninger med lett tilgjengelighet til kollektivtransport. Det betyr at vår oppgave nasjonalt, det blir å forsterke og tilrettelegge det som vi ser som en positiv utvikling i byene. Og hvordan gjør vi det? Jo, vi får nå på plass bymiljøavtalene, som skal bidra til økt statlig medfinansiering av bybaner og kollektivtransport. Og gjennom det nye virkemidlet, som er byutviklingsavtaler, hvor vi skal se areal, boligbygging og transport i sammenheng. Hvor målet er at byene, kommunene og staten skal bli bedre samarbeidspartnere, slik at vi raskere kan få etablert også de gode miljøvennlige løsningene. Vi har tro på forbildeprosjekter, og vi har tro på å vise frem de gode eksemplene. Derfor så har vi nå slått sammen 2 gamle priser.
Før så hadde man en bymiljøpris, og så hadde man en annen pris for attraktiv stad. Det har vi nå slått sammen til en pris som heter attraktiv by. For hele poenget at en attraktiv by i dag, den må være miljøvennlig. Vi nærmer oss nå et lokalvalg. Det betyr at i løpet av noen måneder så vil det være mange nye lokalpolitikere som skal ta fatt på den viktige oppgaven, nemlig å planlegge de nye og miljøvennlige løsningene. Derfor så vil vi nå før sommeren presentere det som heter nasjonale forventninger til regional og kommunal planlegging. Det høres jo ganske kjedelig ut, men det er veldig spennende, fordi at det handler om, det er hvilke forventninger som staten og regjeringen har til planlegging i lokalt og i byene, og da kommer selvsagt kravene til å tenke miljøvennlige klimaløsninger, bidra til det grønne skiftet, kommer til å være helt sentralt. Jeg ønsker dere to givende konferansedager, og det bør være mulig med det spennende programmet som vi har fått presentert. Jeg ønsker dere lykke til videre med det imponerende arbeidet som de fire kommunene legger ned. Det er prosjekter som følges både nasjonalt og andre byer. Vi følger det dere gjør, og mange kan lære av de prosjektene som realiseres. Så jeg vil gi honnør til de fire kommunene, til sekretariatet og til gode samarbeidspartnere, og ønsker dere lykke til med to spennende konferansedager. Takk skal du ha. Jeg har et lite spørsmål til deg, eller kanskje et forslag. Det tilhører ikke ditt departement. Du skal spørre om jeg reiser kollektivt nå. Nei, jeg skal ikke det. Jeg skal ikke det. Det er i nærheten. For det er jo vedtatt å lage et statlig veiselskap for å få fart på veiutbyggingen i Norge. Og så vet vi at sykkelsatsingen faller mellom mange stoler, og det burde jo vært kjekt å ha en sykkel-ex-highway fra der du bor i Bærum og inn til Oslo. Så er det en idé å lage noe tilsvarende selskap for sykkelveiutbygging, sånn som for eksempel Oslo kommune har gjort med en egen sykkeletat og en egen sykkeldirektør? Jeg vet ikke om løsningen å etablere et eget selskap, men det som helt sikkert er at når det nå planlegges nye infrastrukturløsninger, så går det ikke an å tenke bare bil. Det går heller ikke an å tenke bare kollektivtransport. Vi må også tenke sykkel og gange. Så her er det en utfordring for byene og for staten å samarbeide. Det har jo blitt en økt satsing på sykkel og gange, men jeg er den første til å erkjenne at vi har en lang vei å både gå og sykle før vi kommer dit vi skal med de gode og også trygge løsningene. For det er helt klart at skal vi få flere til å bruke sykkel, så må det også være trygt. Og jeg tror de fleste som ser disse veiene innover herfra, også innover mot Oslo, så må vi satse mer for å få til de trygge løsningene. Da jeg helt sikker på at enda flere også vil ta beina fatt og sykle til jobb, i stedet for å bruke annen form for transport. Tusen takk skal du ha.